Det hører ikke av til hele introen. Det er litt vanskelig liksom, og for dere til å høre introen og sånt, ja. Men hvis dere lurer på hvor Minecraft er, så er det noe så godt galt. Jeg har brukt en mod på den greien med uheld, og så bare ødelegges alt på denne verdenen og sånt. Ja. Så det blir så sesong 1 er bare what? Den er ute. Og så kommer sesong 2! Yeah. Men imens den kommer, så kommer jeg til å spille litt survival games! Hvorfor er det ingen... Det er ingen teiteledige. Wow, det var mange folk som hadde lyst til å join en... Join! Ja! Yes! Good stuff! Sykt god stuff! Arwen Ux! Med en gang! Jeg kommer til å knuse alle! Da gruser de! Lykke til Francis, lykke til Karam, lykke til Kavanu, bla bla, lykke til alle, og til meg selv, lykke til med å vinne, siden jeg skal knuse, gruse han der som sirkelen min er på, ikke Nassare, men han som var samme ting som meg. 7 minutes after the dose. You will teleport to the... And the last player standing wins. Woo! Selvfølgelig kommer dette å bli med! Jeg skal stå til sist. Jeg kan beseire. Jeg kan destroy it! Can defeat me. What? No one can defeat me. Et minut til. Wow, we're gonna start. Gonna destroy them all. Ooh, geez. Yeah. Skal jeg der? Nei, skal jeg der? Eller skal jeg her? Vi prøver å se på midten. Ups. 30 sekunder! Det blir bare rovet! Oje. Jeg feil vei! Hva for en kiste da? Men selv, men ikke så mye som det skal... Wow! Dette var god stuff! Jeg må bare gjøre det. Jeg har nesten full iron allerede. Nå kan jeg bli tatt. Oi, det er for så mange der. Da stikker vi av. Da ser jeg en kiste i et tre. I don't care about shit. Trenger ikke stikken. Det får man i mange kister. Could be major. 5, 6, 3. Det var ikke dere. Det var ikke deres dag i dag.
dør jo med en gang. Elendige folk. Wow, var det en dyrt? Det er en dyrt. Survivors left. Go on. Oop. Oop. Det blir mer survival games. Da. Der var det flammelaget. Hvor er alle sammen? Jeg har fått sånn 15 stykker igjen. Jeg har 15 stykker tannhjelene. Her kan du gjøre med deg, gutt. Kan du ikke se noe av deg? Hvis du ikke går hit. Da ligger jeg ofte flint. En flint liksom. Og så tar jeg en bra stil, bro. What? Ingen kills! Men det blir sikkert kills i deathmatch. Du må jo ta kill det alle sammen. Det er sånn roll. Han har fått mest kills. Da tar vi han først da. We take the master! He's winning! Whoa! Du har en sjans. Og det er med nesten full iron. Skriv i kommentaren om dere trodde det. Om dere trodde det ikke. Jeg minner at I am dead. Hvis jeg dør av han, så skriv i kommentarene om dere trodde. Nei, skriv uansett hvem dere tror kommer til å vinne. Så sett pause på videoen. Og skriv i kommentarene. My man here. Oh. Det virker så elendig. Nå får de tatt såren. Nei, hva var det med? Wow, noen har vært på denne såren. Wow! Tusen takk for dere så på. Ikke gammelik. Tusen takk for dere så på. Ha det bra!